Nå skal vi vise dere hvordan man kan lage forskjellige typer slim. Først så begynner du å helle opp i trelimet. Da tar vi en del. Og så tar du opp i litt natron. Så putter vi det oppi. Så kan vi begynne å røre litt. Og så putter jeg opp i litt, litt vann. Så bare rører vi det sammen. Og så tar vi litt og litt linsevann. Og da har man egentlig baseslimet. Og så er det bare å knade litt med hendene. Nå skal vi putte opp i krem i slimet, sånn at det blir litt mykere. Da tar vi litt grann, sånn. Og så er det bare å begynne å ta det inn i, da. Da putter vi opp i litt mer linsevann. Hvis slimet ditt blir litt brennende som mitt, kan du ta litt maisena oppi det. Da blir det litt fastere og litt enklere å jobbe med. Nå skal jeg ta opp i litt parfyme, og det er viktig å ikke ta sånn alt for mye. Nå skal jeg ta opp i barberskum for å gjøre slimet fluffy. Nå tar jeg opp litt mer linsevann, fordi når man putter opp i ting, så blir det plutselig litt mindre, eller det blir litt våtere, da. Så nå tar jeg bare konditorfarge på slimet, og da er det smart å ikke helle rett på slimet, fordi plutselig så blir det litt mye. Så nå har jeg puttet opp i litt mye body lotion og maisena, og da får jeg litt mer sånn smudging, da, som det kalles. Så det er litt mer sånn deigete. Som dere ser, ser mitt slim litt annerledes ut. Dette slimet er litt mer slimete, og det er fordi at jeg ikke har puttet så mye barberskum og krem oppi det. Og da er slimet mitt ferdig.